Tu ja nøye til freste vi trygg. Og til ikke tikk kunne takke til en Guds gave, stender i Efesus 2, 8. Og i sommer leip inn av gulvet til mamma. Og av båren har hun gjort klosselen drekket med henne. Her var pannekakker, og sultetøy og røme. Og her så ordentlig og løslet ut. Mamma og systermoen og mer henne og bøtten henne og vi fikk at hodja. Og det gledde seg å sette seg til bors og få en gøy å drekke med. Jeg kom inn og de sier det så vel. Og så sier jeg at dette har vi ikke oppe på det til at jeg ikke vil hjelpe til å hodja. Ta leter i øynene av dømen. Det er som i nøyene. Hun er for jønt. Og til akkurat det her, at vi får henne som en gave, ikke tog jeg vidt av oppeborgene, men tog til Guds gave. Er det ikke størst? At Gud retter oss disse gavene, han sier det så vel, og enten sier vi ja takk, eller sier vi nøy takk. Jeg takket i fire og sette meg til bors, og fikk en god andrekk av min. Lekre pannekakker, roma, sultetøy, og gå samver. Hva gjør du vi nøyene fra Jesus? Takk at du fyrer henne til en gave til tøyen. Lett dere takke i møte nøyene og takke Jesus for frelsene.